Det nerver. Det alltid nervøs før start. Vondt i magen, sover dårlig de siste 2-3 nettene. Tester ski og ja, både gleder meg og gruer meg. Så det går ikke over, de nervene. Hva gjør du for å forberede deg til best mulig til lørdagen? Først og fremst så handler det om å trene bra et helt år. Og spise sunt og sove mye. Legge seg tidlig. Og når man har gjort det i løpet av et år eller etter hvert et langt liv, så er det da siste dagen jeg går med til å teste ski. Og ja, se litt på forholdene og prøve å ta de beste beslutningene. Så gjelder det da å fyle opp med mye godteri og sukker. Så det er herlig de siste to dagene før skirenn. Da er det masse søtsaker og godt. Fyle opp. Hva er målet ditt? Målet er å vinne. Så får vi se da om vi får det til. Har ikke klart det ennå. Gleder du deg? Veldig mye. Litt for mye. Hvem tror du blir vanskeligst å slå i år? Hvem tror du har størst mulighet for å vinne? Det blir hardest å bli slått av Therese på tid. Det hadde vært flauest. Men størst favoritt hos oss gutta er nok Martin Løvsøm Nyenge, som vant femmila i Kollen. Jeg vil gi han favorittstempelet her i år. Har du noen tips til de som går på Birken for første gang? Ja, nå som det er såpass kort igjen, så er det bare å fyle opp med sukker og ha med nok sukker og begynne rolig. Begynne kontrollert. Hvis du tenker Birken til neste år, så er det å trene masse. Trene masse på ski. Og ha det gøy. Hvilken tid sikter du deg inn på til lørdagen? Tja, et minutt bedre enn rekord da. Jeg har ikke peiling, jeg vet ikke hva rekorden er på en gang. Ok, tusen takk. Takk like så.